Mange som i et forhold i dag sliter på fredagskvelden. Man blir ofte dratt i to retninger. Enten ut med gutta, som ofte ender slik. Jeg kommer opp og ned. Disse klusene. Legger jeg og slegger. Nå skal jeg ringe senga. Nå skal hun få vite det som opp og ned. Sannheten, sånn. Der var det ikke noen stol. Det fant jeg ut. Her kan ikke jeg sitte. Det fant jeg også ut. Ok. Nå fikk jeg utrolig lyst på litt leverpostei. En liten dash leverpostei. Litt grann leverpostei. Noen velger også å være hjemme med kjæresten. Det tidlig forholdet, og du har til å skryte på at du er god til å lage mat, men egentlig ikke det, så har du to valg. Enten kan du hive en grandiosa i ovnen og håpe at den fra Oslo-øst og liker sånt. Nei. Eller så kan du lage taco. Hvis dere først har begynt å spise, det et par ting du burde unngå. Du burde ikke stirre på puppene mens dere spiser. Du burde ikke skryte av din egen matlaging, for taco er ikke noe å skryte av. Ring politiet, for jeg lager taco! Det kriminellt å lage sånn god taco! Og taco, og taco, og taco, og jeg har laget taco, og taco, og taco, og nem! Og for all del, ikke spørre noe, det har skjedd noe interessant i løpet av dagen, for da får du dette. Jeg er så glad for at du spurte! I dag har jeg bare frem og tilbake butikken, så var det en kunde som var sårslig, og han bare, hei, så sa det ikke mer, han bare stirret på meg. Og det fikk man å tenke på den gangen i barnehagen, så hadde du stirret ut i løsheten i kjærkassen, så stod seg i olukkast en spade i pannet, så tid i retningsteg! Jeg vet ikke hvorfor jeg tenker på det akkurat nå, det rart man tenker på hva man tenker egentlig. Har du tenkt på den gangen, vet du hva? Fredspillene, så har jeg en stor bolle med erter midt på bordet som alle kan ta, så det er grillspitt og spidde av erter, og bare nam. Og se, det er Ivar Dyre og Gulle Fredags Ivar som vi kaller hos oss, men du kan sende meg rømmen.